Hei folkens! Før vi starter videoen vil jeg minne dere på å trykke en tommel opp her på videoen, slik at videoen min når ut til flere folk, jeg får flere visninger, og det blir gøyere å drive med YouTube. Og da får jeg se om dere i det hele tatt liker det jeg driver med. Pretty good deal, right? Så, jeg satt her og tok selfies av meg selv, og så så jeg meg selv i mobilkamera og tenkte, i dag føler du deg ganske søt, så best at du bare vlogger, basically. Og by the way, sjekk telefonen min. Jeg har fått sånn glødklistremerke, assistenten min gjorde det, som jeg nå har på, ja, mobilen. Mac-en min har også fått litt glowy glød. Drit i alle de her fingermerkene jeg har på Mac-en min. Jeg er disgusting. Og her har jeg da et lite speil som jeg sitter og ser meg i. Men enda viktigere, der er hunden min, og han har rømt! Nei, Oscar, han rømmer! Neida, jeg bare kødda. Han har et bånd som han nå står i. Og han er en villhund, fordi at jeg lover dere, det pøsregner ute, og det er vind. Men han insisterer på å være der. Skal prøve å gi han en liten godbit, fordi at kanskje han da blir litt mer keen på å komme inn til meg. Oscar sin favorittgodbit er fisk. Det er sånn fiskegodbit. Og, okay, by the way, gjett hva jeg kjøpte i dag på butikken. Kattesjampo. Det er sånn, jeg har ikke en katt. Hvorfor gjorde jeg det? Det er bare, det literally bare skjedde. Jeg skulle pakke opp, så var jeg sånn, hvorfor har jeg en kattesjampo? Jeg må ha med meg godteriposen. Godteriposen, ja, nå skal du høre. Til døra, hvis jeg ikke skjønner han ikke. Oscar! Se! Se hva jeg har til deg! Kom hit! Vil hun Balto? Kom hit! Se på denne! Namme nam! Vil du komme inn? Du klissvåt. Der er du, you little wild animal. Med maten din. Hei, hei! Vil du komme til mamma? Jeg er da altså mamme, hvis man skulle lure. M-A-M-M-E skrives det. Hva skal jeg gjøre med denne kattesjampoen? Om ikke annet, så er det jo en morsom story å legge ut. Så det kan jeg jo gjøre nå. Legge ut en story om kattesjampoen. Nei! Tisser du inne? Du har liksom nettopp vært ute i 100 år. Han har liksom bare holdt seg. Jeg må deale med det der, to sekunder. Tiss er nå fjernet, og jeg skal poste en story om kattesjampoen min. Tar jeg dette bildet, sånn. Det var da noen ting. Og nå skal jeg spise maten min, som er, ikke si det til noen, laks. Jeg spiser aldri fisk, men jeg har en guilty pleasure, og det er sånn laksepasta fra Fjordland. I dag så, I don't know, jeg vet ikke om det var PMS-en min, jeg vet ikke om det er den hode, det hodet her som kjøper kattesjampo, og så bare tenker laksesjampo. Men i dag skyver alle mine prinsipper ut av døra, og spiser som fan. Og i tillegg varmer jeg det i ovnen, det skal man egentlig ikke gjøre, man skal varme det i mikroen. Men det gjør ikke mikro, fordi mikro kan gi deg hudkreft, or something. A la carte, car, mal, bon appétit! Så, you know the drill. Jeg vet ikke, jeg er liksom så gangster nå, for nå er jeg på med hetta, liksom. Bare drit i den der nye personen min. Jeg tenkte at vi skulle fortsette våres, you guessed it, Q&A-vlogg. Og grunnen til at det har vært et lite opphold i vloggene mine er fordi kameraet mitt ble ødelagt. Og det kunne man jo nesten forstå etter de forrige to videoene mine, der kameraet gikk til helvete begge gangene. Men til slutt så takket det for seg. Og nå har jeg kjøpt et helt nytt, som er akkurat det samme som det jeg aldri har hatt. Så håper det ikke blir ødelagt nå. Vi fortsetter med våres Q&A. Hvilken størrelse er implantatene dine nå? Og da mener dere altså puppeimplantatene mine. Ja, man ser dem jo ikke så godt. Puppene mine er helt ærlige, og jeg er sikkert en av få mennesker i verden som tenker på denne måten. Jeg spurte ikke. Da jeg hadde tatt ut silikon, som dere kan se et lite bilde av her, og så skulle jeg ta inn silikon igjen, som er det jeg har nå. Da sa jeg bare til kirurgen min at jeg vil ha det minste du kan. Gi meg det minste implantatet som passer inn i min kropp. Fordi det som er det minste for meg, er ikke sikkert det er det minste for deg. Fordi at jeg måler bredden på puppene dine og ja, ser på kroppen din. For å se hva som er det som minst mulig som kan passe inn i din kropp. Så jeg fikk det minste som var mulig å gi. I mitt hode så innbilte jeg meg at det var sånn 90 gram. Men nå tror jeg ikke det stemmer lenger. Jeg tror jeg har sånn, kanskje 110 eller noe sånt. Men jeg har i alle fall det aller minste som var mulig for meg å ha. Det var fordi jeg ønsket å ha et sånn naturlig resultat som jeg bare kunne ha. Fordi jeg egentlig trivdes ganske mye med å ha små pupper. Men etter jeg fjernet silikonen så skjønte jeg også at jeg likte bedre å ha silikon, men jeg ville bare ha små silikonpupper. That's that. Nå går jeg og lager klart festmåltidet mitt. Kom igjen!
Heng med. En ting jeg har glemt å si til dere, det at i forrige video så snakket vi om at jeg skulle pusse opp hagen min, og nå regner det jo veldig, så dere får ikke sett. Men de har bygd hele den trappa der, nytt gress lagt opp på hele, nye planter der, sofa er nytt her, så har vi noen sånn buddha-blomster der borte. Er ikke dere så heldige som får en sånn her dritbra omvisning? Men jeg skal gi dere en bedre omvisning som Sef, når det er litt finere vær ute. Og her er forsida. Altså, det er så fint. Ibiza, Ibiza! Om Tromsø er Nordens Paris, så er Ellingsrud Nordens Ibiza. Shall we see? Eneste grunn til at jeg har på meg hetta er jo for at håret mitt ser så jævlig ut. Eller, det gjør jo egentlig ikke det. Det ser bra ut, men det blir bare litt sånn avregnende, sånn fløtt og... Dere vet at man bruker 100 år på å ordne håret, så går man ut i regnet og bare... Som en våt katt. Kanskje det er derfor jeg kjøpte kattesjampo. Sånn, gud vet, kanskje jeg var litt smart. Det går litt sånn i ett her nå, fordi at jeg har en del ting jeg skal rekke for tennisen. Jeg skal poste et reklamesamarbeid med Vita. Altså butikk-kjeden Vita, og det er jeg superglad for, fordi det betyr jo at jeg får... De har jo alt, så jeg er veldig glad for å samarbeide med de, så det skal jeg få poste. Så må jeg skifte klær til tennisen, og så må jeg endre på et par ting i kalenderen min. Så drar jeg til tennisen, så vi skal spille inndørs i dag, og da heter det noe annet, så ikke kill me på begrepet. Og i kveld har jeg en fest hjemme hos meg. Og dere, velkommen med på alt. Så var det noen som lurer, hvordan opprettholder dere kjærlighetslivet deres? Og jeg tror at, jeg føler at det spørsmålet er så stort. For det første, kjæresten min har fått Instagram. Her er Instagramen hennes. Han heter Kasp. Det er Instagramen til kjæresten min, så dere må gå inn og følge han, sånn at han ikke ombestemmer seg. Han har ikke hatt Instagram hele forholdet våre, så jeg hadde så lyst til at han skal ha det. Men nå har han fått det fordi at han selv ønsker å ha det. Skal vi se, ja, hvordan opprettholder vi kjærlighetslivet våre? Jeg tror det hjelper at vi oppriktig er veldig interessert i hverandre, at vi synes at hverandre er kule personer, og vi liker å henge med hverandre, og at vi er fortsatt veldig forelsket. Ja, vi har jo hatt avstandsforhold, vi hadde et avstandsforhold i først ett år. Jeg tror det hjelper som faen, da holder man på forelskelsen mye lengre. Vi er flinke å snakke om ting. Vi er flinke til å sette pris på hverandre, vi er stolte av hverandre, vi heier på hverandre. Vi gjør mange fine ting sammen som vi kan dra ut og spise, men jeg tror ikke de tingene er det viktigste, sånn som vi kan avtale kvelder, sånn, ok, nå setter vi oss ned, og så spiller vi for eksempel Fuelbox, som er denne boksen der man stiller hverandre spørsmål. Bli enige om, for eksempel, denne kvelden som kommer nå, så skal vi kun ha sex, for eksempel, eller gjøre sånne type ting. At man prioriterer forholdet sitt som om det var et møte, eller det var noe viktig, og det høres kanskje kjedelig ut, men det er ikke det. Etter hvert så får man så mye å gjøre i livet sitt, at man må bare prioritere kjæresten sin som en viktig ting, at man er committed til at det her skal vi få til å funke, vi vil være med hverandre. Og da tar det tid. Hvis dere lurer på om dette var så godt som det ser ut, for det ser jo dritgodt ut, så er det mye bedre. I andre nyheter, jeg har blitt avhengig av nesespray igjen. Jeg har vært avhengig av nesespray før, og nå må jeg ha det hvis ikke får jeg ikke puste. Så beskjeden er, aldri begynn med nesespray, sånn til og med når du er forkjølt. Bare drit i det, for til slutt så blir det sånn som jeg, og nå får jeg legit ikke puste med mindre spray i nesa hele tiden. Og dere begynner å høre, det begynner å komme tilbake nå, for nå har jeg ikke tatt nesespray på 2 timer. Og jeg er ikke forkjølt, jeg er ingenting. Vanskelig å spise og prate samtidig, ass. Ok, nå skal jeg ta og skifte til tennisklærne. Dere kjenner meg, jeg har selvfølgelig kjøpt masse tennisantrekk som jeg kan ha på meg, fordi at nå skal jeg faktisk spille tennis flere ganger i uka. Og da tenkte jeg, might as well look good. Så, nå skal jeg skifte, og så ser dere meg etterpå, og da skal jeg se sexy ut. Herregud, hvorfor har jeg begynt sånn her? Jeg er ikke en gangster, det er ikke sånn her jeg prater i virkeligheten. Hadde dette vært til en venn, så hadde jeg sagt sånn, jeg går og skifter tennisklærne, hadde jeg liket dere den attituden. Tenniskjolen min ser, jeg har mange, hør på henne, jeg har 2, og den er fra Nike. Etter jeg begynte å spille tennis, har jeg tenkt på at det hadde vært så gøy å designe sine egne tennisklær, og starte sitt eget tennismerke, men jeg burde kanskje lære meg å spille først, og det er typisk meg å bare ta av på sånne ideer, men jeg tror at det kunne blitt jævlig kult. Fordi at det finnes så mange muligheter der, det er både sportslig og det er sexy. Men nå skal jeg skifte. Så 1, 2, sånn! Da var jeg i tennisklærne mine.
Altså, man føler seg så fin. Så liksom sexy cute. Jeg skal vise dere. Her har du henne. Tennisbaben 94 er klar for action. Før jeg beveger meg mot tennisen, så tenkte jeg at jeg skulle svare på enda et spørsmål. Enda et spørsmål, ja. Det var noen som spurte meg et litt mer alvorlig spørsmål. Har du noen gang tenkt på å bare avslutte alt, eller å ta livet ditt? Og helt ærlig, jeg tror at så å si alle mennesker hadde den tanken en eller annen gang, sånn enten forbigående, eller når man er skikkelig lei seg, eller mer dominerende. Jeg tror at det på en måte er normalt å ha et snev av selvmordstanker. Jeg har hatt perioder der jeg har tenkt veldig mye på det, der det nesten har blitt som en tvangstanke å tenke på å ta livet sitt, og forskjellige måter man kan gjøre det på, og hvordan det hadde føltes, og så er det først som min egen begravelse. Men det har jo vært fordi at jeg har vært veldig deprimert. Og da ser man jo ingen... Altså, det er så fysisk tungt i kroppen. Det er jo fordi at noen ting ikke stemmer oppi her. Man har opplevd mye, ja, men de kjemiske koblingene er bare feil. Så jeg har hatt de tankene mye, men nå har jeg ikke det. Nå er det utrolig lenge siden jeg har tenkt en sånn tanke, og utrolig lenge siden jeg har hatt lyst til å gjøre meg selv vondt. Nå vil jeg kun gjøre ting som får meg til å føle meg bra. Og før så kunne jeg tenke veldig mange sånne ting når jeg så meg selv i spillet. Da kunne jeg tenke sånn, å du er så stygg. Å du er så dum. Og det spilte ingen rolle om jeg faktisk så stygg ut akkurat da. Jeg kunne være superstylet og egentlig synes at jeg var fin, men jeg tenkte bare sånn, stygg. Og nå har jeg i stedet for begynt å bare si fine ting til meg selv. Sånn hver gang jeg ser meg selv i spillet så tenker jeg liksom, å, der var du. Og akkurat som jeg bare ser noen jeg blir glad i. Og i starten så føltes det veldig unaturlig, men jeg har tvunget meg selv til å tenke det. Og nå føles det naturlig. Ja, det blir liksom, å hei, there you are. Jeg sverger at jeg hørte det her når jeg hadde vært dritlagt nede, så hadde jeg tenkt, shut the fuck up. Altså, snakke fint i seg selv i spillet, tror du det hjelper? Og det hjelper ikke isolert sett, men å gjøre det masse, det hjelper. Jeg har vært så langt nede at det bare føltes som en del av min personlighet. Og en ting mange av dere kanskje ikke vet, er at jeg har vært på akuttpsykiatrisk, jeg har måttet gå på medisiner, jeg har skadet meg selv masse, ringt til sånne hjelpetelefoner flere ganger enn jeg kan ha telling på. Og nå har jeg det skikkelig fint. Jeg føler meg oppriktig som en glad person som er lykkelig. Så hvis jeg kan, så kan dere, men det krever jobb, og det krever at man endrer en del vaner i livet sitt. Og jeg kan godt lage en annen video der jeg forteller litt om det, men jeg synes heller dere skal vente på min nye bok som kommer til høsten, for der snakker jeg om, jeg vil egentlig ikke si hva boka handler om, men om dere har hatt de issuesene, så kan dere like i alle fall dele av boka. Så hva har jeg genseren på? En ting som hjelper da, om man har det litt kjipt, det er å få seg en hobby. Det å begynne med tennis har vært en dream come true for meg, faktisk. Ikke fordi at jeg drømt så lenge om å ha tennis, men bare det å gjøre noen ting som ikke handler om meg, føles helt fantastisk bra. Det er bare en sånn random ting jeg drar å gjøre en gang i uka, som på en måte ikke spiller noen rolle, som jeg nå er skikkelig passionate om. Så det er gøy. Thank you, tennis! Min drømmeestetikk. Og hva med du da, din lille lurifaks? Kommer jeg til å savne deg så mye? Nå er regelen vår sånn at Oscar kan være alene. Hei, velkommen til vår felles videoblogg. Det er boyfriend-girlfriend-tag. Nei, men nå har vi gjort det sånn at Oscar kan være alene hjemme noen timer om dagen. Han kan være alene typ sånn 4 timer om dagen. Men nå skal han bare være hjemme alene i 2. Og det klarer du. Hæ? Det har vært gjennom verre før. Så han har akkurat vært ute på sin runde nummer 2, siden jeg startet denne videoen. Han er fortsatt ute en gang i halvtimen. Og da er han jo ute i flere timer, altså hvis han får det som han vil. Men nå skal jeg dra av gårde på tennisen. Jeg kjører dit. Det tar ca. 20 minutter. Og så snakkes vi når jeg har kommet frem dit. Så skulle jeg egentlig spille tennis i dag, men siden det regnet så spilte vi... Paddel. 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 Ikke paddeltennis. Paddel. Ja. Hva synes du? Jeg synes at det er supergøy og ble veldig svett, som man kan se. Filmer jo ikke når vi spilte da, men sånn her ser det ut. Supergøy. Og det her er treneren min. Den beste, ikke sant? Den beste, både på tennis og på paddel. Der skal vi gjøre fremover. Supergøy, og det her er All-Star Paddle. Ikke så langt unna der jeg bor, faktisk. Very nice. Woo! Ok, bra. Dere,
deilig med litt pissregn I dag. Det høljer ned, og jeg går her I det gjennomsiktige skjørtet mitt. Heldigvis har jeg min elskede bil. Jeg kom en halvtime forsinket til treningen fordi at jeg kjørte feil. Jeg hadde skrevet en bokstav feil I GPS-en og kom til helt andre siden av byen. Så det ble en halvtimes trening når det egentlig skulle vært en time. Og vi trente ikke tennis, men noen ting som heter paddel, eller hva faen det heter, som var sånn indoors-greie. Og det funket jo ganske fint det. Jeg har en veldig god trener som jeg kan anbefale varm. Uten at jeg vet på en måte hva jeg skal anbefale. Jeg husker på en måte ikke hva han heter heller. Jeg vet at han heter Fredrik, men uansett. I kveld skal jeg som sagt ha en liten grillfest med noen venner. Eller grillfest, hva jeg prater om. Vi skal bestille pizza. Jeg skal bestille pizza. Jeg har forhåndsbestilt 5 vegetar glutenfri pizza. Det en kravstor gjeng, altså. Look at the rain. It's falling down. The rain is falling down. Yeah, yeah. Var det der snikskryt? Sånn, jeg egentlig helt ok på å synge. Det det jeg prøver å vise dere nå? I guess so. Så, nå skal jeg ta opp verdens beste spilleliste. Jeg lagde en playlist på Spotify som heter Glød, fordi at jeg ville lage en spilleliste som jeg selv kunne bruke når jeg tar på meg self-tan og trenger, eller bare trenger å ha litt sånn me-time. Og den har jeg da laget her. Her kan dere se den. Så om dere vil ha girl power, søk på Glød på Spotify. Jeg får seriøst meldinger I inbox fra folk som takker meg for at jeg laget den spillelisten, for jeg har bare ventet på den der ultimate jentelista, dere vet. And now it's here. Men det så mange bedre sanger der enn det. Let's go, babies! Vi snakkes når vi hjemme I Lupilu. Ja, fy faen, jeg så mye, altså... Som dere vet, så hater jeg egentlig sånn YouTube-personlighet. Men jeg får et hakk energi når jeg snakker til dere, fordi jeg synes at dere så snill, rett og slett. Og jeg mye energi etter paddel. Da har jeg parkert bilen, og jeg har et spørsmål til dere, så kommenter om dette også gjelder. Noen gang så parkerer jeg bilen hjemme, og så blir jeg bare sittende. Jeg blir bare sittende I bilen, og jeg gjør ingenting. Jeg går ikke inn, jeg kanskje scroller på mobilen, og hele tiden så tenker jeg, nå må du gå inn, hvorfor sitter du her? Du kaster bort tid. Men jeg blir her. Og jeg vet jo at det ikke bare er meg, jeg vet at mange gjør det, men jeg vil gjerne høre uansett. Ok, men nå har jeg jo en god grunn til å utsette å gå ut, det at det regner sånn. Og det fine med å ha hund, når jeg kommer hjem nå, så må jeg gå ut med han. This is what happens. Men vet dere hva? Jeg dritglad uansett. Jeg forelsket, jeg takknemlig for livet mitt. Jeg bare på en oppåtstigende kurve. Og til tross for at jeg har mensen. Jeg har mensen, og vanligvis pleier jeg å være I rennesteinene da. Men akkurat nå, altså, jeg så glad. Jeg hadde det så bra I nesten hele 2020. Og for det jeg takknemlig. Ok, vi ses inne. Springer inn og filmer meg selv. Hva tenker naboen om meg, Montro? Etter mamma sin baby, så de lukker å sove I gangen. Han elsker å sove I gangen. Lille snuppen snu, herregud, fortell mamma, jeg har du sove I gangen. Nå har jeg en time på meg til å rydde, og... Da det du. Hva det dørst? Ja, det var det vannglaset. Men nå har jeg en time på meg til å rydde og gjøre det litt koselig her hjemme før jeg får besøk. Hold kjeft! Hvem skrev til meg? Morten Hegseth. Jeg bare namedropper det. Jeg har kjendisvenner. Jeg har en time på meg til å rydde og gjøre klart før besøket kommer I dag. Vi skulle egentlig ha en litt sånn rolig vennekveld på 4 gjester, men nå blir vi nærmere 10 personer. Og det jeg tenkte å gjøre var liksom, sette frem litt godteri, tenne lys, musikk. Gjøre det litt ryddig. Han har vært så rar de siste dagene, fordi at han har vært hos tante og de på besøk, sånn at jeg skulle kunne få skrive. Og der har han hatt det sårt, ja. Så når jeg kom og hentet han, så lå han og sov I senga. Det får han ikke lov til her. Og så kommer han tilbake til dumme mamma, som sånn, ikke gjør sånn, ikke gjør sånn. Og jeg gir han jo masse kjærlighet, selvfølgelig. Men jeg nok en stor kontrast. Da må jeg ta litt vannglass da, din lille skit. Det var noen som spurte meg I Q&A, har du noen gang slått opp med en venn eller blitt slått opp med? Hvordan jeg gjorde det?
Jeg har faktisk aldri slått opp med en venn. Jeg har aldri gått til noen og sagt nå synes jeg det er på tide at vi tar en liten pause fra hverandre. Fordi jeg tenker egentlig at ikke det er nødvendig. Man kan på en måte skli... Eller i mitt tilfelle så har det egentlig gått greit å bare skli fra folk litt med vilje. Men jeg tror det er helt umulig å aldri bytte ut venner. Fordi at man vokser jo, man blir forskjellig på når man går rundt omkring i livet. Sånn som Anne-Sofie som kommer hit i dag. Hun er en av mine nærmeste venner. Vi har kjent hverandre i 25 år, altså siden jeg ble født. Hun er virkelig litt eldre enn meg. Vi er fortsatt venner nå, men vi har hatt mange runder der vi har hatt perioder på flere måneder, noen gang kanskje et år, der vi ikke har vært venner i det hele tatt, for det har vært nødvendig for oss og våre vennskap. Men jeg tror det beste man kan gjøre er bare å være ærlig, uansett om det suger, og bare si sånn, jeg føler ikke at vi er bra for hverandre akkurat nå. Kanskje vi skal ha en liten pause. Kanskje våre veier møtes igjen. Det var jo en veldig Disney-forklaring. Hadde det vært så enkelt, hadde du vel allerede gjort det. Men jeg føler at ærlighet er det viktigste. Det her gjør han hver dag. Han tar tingene sine ut fra buret til stua. Og han har vært så heldig å få den ene skappelgenseren min. Er du klar over hvor heldig du er? Er du klar over hvor heldig du er? Og den jukka han på hele tiden. Han er kåt på skappel. Ja. Og litt sint. Du din lille apekatt. Oskar. Oskar. Synes du jeg er sexy i tennisklær? Jeg tror det. Så, veldig spennende det jeg gjør akkurat nå. Tar ut fra oppvaskmaskinen. Var heldigvis smart nok til å sette inn i oppvaskmaskinen i går. Done. Her er det jeg har kjøpt inn i dag. Yoghurtnøtter. Bitt litt makroner, veldig stakkarslig. Jeg hadde litt potetgull fra før av. Og gifla. Så jeg har gitt totalt faen i hva andre kanskje liker, og bare kjørt på med min egen smak. Ja, og så har jeg i kjøleskapet en liten Moët. Den er kjempeliten. Jo, gammel kylling til Oscar. Kattesjampoen, den vet jeg fortsatt ikke hva jeg skal gjøre med. Får jeg liten til noen naboer eller noe? Det kryr av katter her. Åh, se på dette. Meg og Kasper. Og meg og Kasper. Det er det man ser når man kommer hjem til oss. Her er glødskapet mitt forresten. Her har jeg våres instant tan og vanlig self-tan, self-tan drops og handsker til ansikt. Klistremerkene som jeg fester rundt omkring. Produkter jeg tester som ikke er kommet ut enda. Ja, jeg blir alltid veldig stolt. Og det blir jo du også, Oscar. Når vi ser dette i gangen min. Superfin. Ok, all pizzaen har kommet. 5 esker. Jeg er tidsoptimist som faen. Alle kommer hit om 10 minutter. Jeg har ikke liksom gjort noe annet enn å stille ut noen stakkars lys rundt omkring. Så jeg må bare løpe rundt og fikse de tingene. Hvor faen er lighteren? Har du sett lighteren, Oskar? Så det blir nok litt kaos. Det kommer 3 hunder hit også i tillegg til mennesker. Hvorfor tok jeg lighteren nå? Hva var det jeg skulle gjøre med den? Husker du? Husker du, Oskar? Mm. Ja, gud. Tenn et lys på kjøkkenet, selvfølgelig. Så, vi snakkes når jeg er påkledd. Da har jeg skiftet, og første gjest har allerede kommet, Anne-Sofie. Jeg liker at jeg snakker med om det her som om det er en skikkelig formell greie, sånn første gjest. Men Anne-Sofie har i hvert fall kommet. Åh, se ut her forresten. Jeg blir så glad når man nå kan se hagen min som bare har skikkelig tatt form. Og det der er forresten ikke ekte gress. Ganske sykt. Dagens topp. Dagens meg. Let's go Friday. Saturday night. Så her er Anne-Sofie. Ble satt til kjøkkentjeneste selvfølgelig. For det kan ikke jeg. Så, 2 pizza i ovnen på en gang. Crazy! På en gang. Ok. Men da venter jeg på at andre skal komme. Og så blir det litt lørdag her. Og jeg har satt på musikk og alt. Føler meg som en skikkelig host. Har Oskar sin beste venn kommet? Mia! Og Oskar er så irriterende. Mia er Oskar sin beste venn, men jeg vet ikke om det er motsatt. Det er veldig, veldig sikkert. Og Ragnhild. Hei! Og pizza. Så det blir bra. Nei, så det er bare... Er det vlog? Nei, ja, egentlig vlog er det kun du som er gira på det. Du skal sjekke min kanal da, for jeg mister følgere. Skal du bli full i dag? Honey, is the sky blue? No, it's not! No, it's not! Men ja, vi skal bli fulle. Altså, jeg er en god bit.
Leave me alone, girls! Okay, halloween! Ska vi se her? Som dere kanskje skjønner, så har vi en liten fest her, og... So we are drunk. Og de andre leker en drikkelek. Newsflash. Jeg hater drikkelek, ja. Not in my house. Ok, Sofie, når du kommer til å se deg her, så kommer du til å le av det. Jeg bare sier til Ragnhild, er du klar over det? Da tenker jeg at vi avslutter vloggen her. Takk for at dere følger med. Abonner på kanalen. Jeg er single, bare kontakte meg. Adios. God morgen. Det er dagen derpå. Jeg er akkurat våkna. Går uten buksa, Sev. Yesterday, det eskalerte litt. Holdt på til 4. Trodde vi kanskje skulle holde på til 10. Så i dag er jeg redusert og sliten. Og skal dra ut og spise med en venninne bare. Ja, samme det. Jeg tenker at vi avslutter videoen her. Så husk å trykke en tommel opp og husk å subscribe. Og så ses vi før dere vet ordet av det.